Mikkel Wahl Nilsson går for skuddet med en gang, og det ikke noe dumt forsøk heller. Disse lagene har møttes. Det ingen enkel motstander for Viking. Ja, Sander Svensen vender opp strålen. Det også en fantastisk ball, og se på dette spillet da, fra Viking. Ja, det så nydelig. Dette rett og slett nydelig fotball fra kjærleder Viking. Ja, de ligger og tålmodige, og bearbeider dette Sandefjord-laget. Se på den her fra Markus Solbakken, og se på vendingen til Sander Svensen inn til Jan-Erik Dølalé. Jeg snakket om det. Han kan brukes til alt, Dølalé. Nå som en offensiv høyrebekk, så skårer han sitt første mål for sesongen. Det en fantastisk scoring også. Sportoya, en av ligans beste da, i akkurat disse situasjonene. Begynner å få ballen inn til han. Havner mot Toye, men det Salvesen som kommer først på, så han. Prøver å slå rett igjennom mot Slavko Tripic, som i fantastisk posisjon, og han serverer kapteinen til Salvesen. Og det står 2-0 til Viking. Se i glede, se her, Jobel bryter, så slår han en ball helt i Norge. Toye lar den passere, der Tripic og uegoistisk Vikings kaptein, så finner Salvesen i en enda bedre posisjon. Kontroll på den. Der setter man i gang opp mot Danny Svoy. Han får også kontroll på den. Kan du sette ballen i mål? Og det gjør han! Så iskald som han er! Ja, det den ballen han ventet på. Snakket akkurat om det. Han ligget og lukta hele veien. Det ingen offside. Timingen perfekt. Og der vekk med deg, og der vekk med deg. Og satt inn sitt femte mål for sesongen. For Viking etablert seg defensivt igjen. Roald Sein, han forsøker skuddet. Nå det Tripic. Strålende mot Salvesen. Lurer vekk to mann, Lars-Jørgen Salvesen. Kom det også på fyrtall? Nei. Over til Tripic. Denne med corner for Viking. Slatko Tripic. Johan Foss. Ja, så det en herlig stress til Daddy Spoiler. Masse rom over mot Danilo Alzheim. Kan vi få en god første touch her, Danilo Alzheim? Skylene når de får muligheten. Den sången. Komsson vinner duellen. Og se her på Danny Svoy. Han skjønner at kompisen, han kommer i et voldsomt driv. Det Alsaid som bare dytter den forbi Patrick Gunnarsson. Og nå tok vikingspillerne en samling midt på banen der for å diskutere hva det som skjer da. Denne første omgangen. Det så veldig voldsomt ut. Jo da, det var et større drag i trøya. Danilo Alsaier. Det var også det siste som skjedde i denne omgangen. Det har vært underholdende. Ja, vi fikk jo en veldig fartsfylt første omgang, så må vi se her om de siste 45 minuttene gir oss tilsvarende underholdning. Slatko Tripic får bevegelse rundt seg. Da kan han gå inn i banen og prøve selv. Ja.
godt forsøk det fra Slatko Tripic. Og rett I angrep her med Dølan Lee. Nilsen Tangen. Slatko Tripic. Så kommer bevegelsene rundt han. Bruker Patinama undergangen mot Salvesen! Lars-Jørgen Salvesen! Råsterk I luftrommet. Her ser vi Tripic skille Patinama. Og Salvesen han knuser Vetle Valle-Egeli I duellen. Det et kryssert hodestøt, og vanskelig for Keto å komme bort på den også. Alsein, han kommer seg forbi Dølan Lee. Ja. For dårlig. Svensen skaper et herlig tribunneliv. Da var en reise. Viking har vært med på som fotballklubb. Som de var I Obos-liga. Nå kommer Salvesen og Lisbo ned. Dette på feil side av stolpen. Han var vel via et Sandefjord-bein også. Samuel Lodek Bendro og Sondre Langås. Hvert fall da, hvordan de skal tro da at Adek Bendro går inn på høyre kanten Langås på høyre bekken vil bytte hvor Viking skal ta ut Dylan Lind, Bell og Sander Svensen sitt her etter 59 minutters spill Tripic, ja, det ses bort I Tripic selv da, så han ikke har fått skåringen sin enda I denne kampen, har to målgivende. Så Pålerud, ja, gambler litt der Patinama, det gir Pålerud litt ekstra tid med ball. Legget for dårlig, Gilbert Klomso med skuddfinta. Corner til Sandefjord. Han har litt gambling fra venstre bekk, Patinama. Trener til Solbakken. Her har vi Adek Bendro. Han sterk I Adek Bendro. Kommer også til avslutning. Ja. Får han vise seg fram for første gang. De innhold for sesongen har jo vært på lån hos Jerv. Mesteparten av denne sesongen. Erik Ødegård og Andreas Tegstrøm sett det samme som meg. At Dennis Boy har gått litt skjent på skøytene de siste minuttene her. Blitt dyktig sliten. SF. Ja, prøver skuddet, ja. Et godt forsøk. Hvis innbytter den til Sandefjord, tid nå til å sette sitt preg på kampen. Blir han sparket over enda av Adek Bendro. Kjær slår den alt for dårlig inn I voksen. Det kan likevel bli noe for Pålerud. Han får en gratis mulighet. Tomt fra Diop. Merkelig. Det fra Sander Månfoss. Han også. Lars-Jørgen Salvesen inn I midten til Sondre Aukle. Han blir veldig, veldig trangt. Der finner han deg bedre. Klarer dette vikinglaget å øke sin ledelse. Men nå han tilbake som målskorer på SR Bank Arena. Og det skulle ta tre kamper da før den satt.
Sondre Auklend. Plutselig så har ballen i beina til Anegg Bendro. Nå sier også da at det fryktelig passivt å ta en forsvarsspill av Sandefjord. Se hvordan de ligger flokket rundt de to vikingspillerne, men likevel så det de mørke blå som ballet egentlig. Jeppe Kjær. Ja, det ropes på straffe, men ikke hørt der. Så veldig mye kanskje har. Ja, så blir det litt knuffing der også. Zlatko Tripic blir dyttet over denne. Går til Kieran Ayer. Kamp om posisjonene. Signal. Rude Tvete banker den via Tverlingren i mål. Og Sandefjord-spillerne stormer inn i nettet for å prøve å få tak i ballen slik at de kan få satt i gang fortest mulig. Terer seg over at Tripic bruker lang tid. Ja, ballen opp da er en god straffe av Rude Tvete. Banker til Sandefjord. Marginen på sin side. Det et Sandefjord-lag som har totalt sett spilt en god fotballkamp, og de vil ha scoring, men det vil seg ikke. Her man der. Det har vært en herlig fotballkamp, og der Viking ett steg nærmere seriegull.